30-årene er jo ellers et begrep som går ofte igjen i norsk politikk. Har de selv følelsen av å være sterkt preget av disse 30-årene? Ja, jeg tror det må gjelde alle de som levde med i de årene, at den må ha tatt preg av det. For mitt vedkommende kom jeg i hvert fall til i Oslo og leve såpass nær inn på livet av begivenhetene og menneskene. De arbeidsløse, de som var ute i langvarige konflikter, det å oppleve de dype klassemotsetningene som vi hadde i samfunnet da. Jeg tror ikke noen av de som levde med i det noen gang vi kunne glemme det. Og det må ha gjort et sterkt inntrykk på alle. Men så nevnte det krigsårene. Ja, det var også en periode som vel måtte få stor betydning for nok så mange av de menneskene som levde med i den perioden. Det var jo på så mange måter en underlig tid. Og underlige opplevelser som mange kom til å være med i. Det som jeg synes på mange måter var noe av det merkeligste ved de årene, var de menneskene en møtte. Noen en ble skuffet over, men andre, og heldigvis da de fleste, som sto røkken, for å bruke et litt folkelig uttrykk, og som det var en stor opplevelse å få møte. Det var delvis i det vi kan kalle hjemmefrontarbeidet, og delvis i fangenskap for mitt vedkommende. Da så man at det fantes skikkelige folk på den andre siden av partihjernen også? Ja, det var en oppdagelse vi gjorde, og jeg vil tro at de på den andre siden kanskje kom til å har lignende opplevelser. Deres bror fremholder i boken sin at krigen på mange måter bidro til å modne dem, både som politiker og som menneske, føler de selv det? Ja, jeg gjør det. Jeg er nok så sikker på at jeg ikke ville vært i stand til å... Ja, misforstå meg ikke når jeg sier fylle den vanskelige oppgaven jeg kom til å få i årene etter krigen uten de erfaringer som krigsårene kom til å gi meg.